Yes, jeg digger at du er her til stede for å få inspirasjon, bevisstgjering og et deilig spark i ræva. Er du klar for å våkne opp til ditt potensiale og ditt mest magiske liv? Jeg er Maria Holand Tøsse, din coach og hype woman, og det her er Magic Morning Club. Visste du at det finnes 5 magiske sekunder som kan forandre alt? Som kan åpne dører for deg og gi deg muligheter hvis du bare tør å være litt spontan? Forestill deg det her. Du er ute og gjeng på gata. Plutselig får du øye på en mann eller en dame som smiler og lyser opp dagen. Og i det her øyeblikket så føler du trangen til å gå bort og gi deg komplimentet og anerkjenne denne her personen for å gå rundt med et smil på gata. 5 sekunder, det er alt du har. Si det nå, og se hvordan det komplimentet kan gi så masse glede og faktisk forbindelse mellom dere to, eller la muligheten glippe forbi. Eller se for deg at du stend i kassa på din favorittbutikk, og mannen foran deg har trøbbel med bankkortet og får ikke betalt for varene sine. Det er ikke store summen han handler for. Hva gjør du? Tilbyr du deg å betale og redde dagen hans, eller er du bare stille og lar muligheten glippe? Tenk på alle de gangene du har nølt i løpet av livet ditt. Hvor mange muligheter har glidd unna? Hvor mange øyenblink, som å si øyenblink, med connection har du gått glipp av? Tenk på alle de gangene du har fortalt en venn, åh, jeg skulle sagt noe, eller åh, jeg skulle meldt meg frivillig, eller og jeg angrer på at jeg ikke greip inn, eller søren at jeg ikke ga deg komplimentet. I dag, min kjære venn, så skal vi snakke om det kjempekorte tidsrommet som kan ha så stor betydning i livet vårt. De 5 magiske sekunder. Dette er de kritiske sekunder rett etter at du har fått en idé, hvor du kan velge å gripe muligheten og forvandle den til noe virkelighetsfullt, eller betydningsfullt, heter det vel. Og derfor skal jeg og du nå, i løpet av denne episoden, kaste oss inn, eller kanskje stage dive oss inn, i magien bak de 5 magiske sekunder som kan forandre alt. For litt siden så holdt jeg et foredrag under håndball-VM i Trondheim, og i løpet av foredraget så spurte jeg, er det noen her som vil komme opp på scenen og fortelle deg hva som gjør deg glad? Og det var nok mange i salen som tenkte sånn, skal, skal ikke, jeg vil, men jeg vet ikke om jeg tør, som mange av oss kan kjenne oss igjen i. Men det var en mann som greip sjansen i løpet av de 5 sekunder han hadde til rådighet, før tvilen kanskje hadde tatt overhånd, og kanskje han hadde latt sjansen gli forbi, og jeg hadde tatt opp noen andre på scenen. Han fortalte når han kom opp at han blir veldig glad av å synge, og selvfølgelig så måtte jeg da spørre om han hadde lyst til å synge for oss. Igjen greip han muligheten i løpet av de 5 magiske sekunder, før tvilen kanskje hadde røkket og sagt sånn, nei, men du kan ikke synge foran alle kollegaene dine, og tenk hvis du synger feil, og tenk hvis du synger surt, eller tenk hvis noen synes du er teit. Vet du hva, folkens? Noen ganger må vi bare svare ja før oss rekker å tenke noe mer. Så foran en sal med 400 stykker, så stilte han seg opp og sang anthem fra musikalen Chess. Og jeg skal love dere at det var så modig og så mektig, men noe manglet. Så midt i sangen så fikk jeg en idé. Det var som at jeg måtte bruke disse her 5 magiske sekunder før tvilen tok meg. Og jeg faktisk spurte han, kan du ta en liten pause? Og da sa han, ja, ja. Og så sa jeg, jeg erfarte det som sanger, at man får enda sterkere sangstemme og formidling, bare man åpner opp kroppen, og tør å åpne opp brystet, og liksom ut med hendene, og syng fra hjertet. For at jeg hadde jo lyst til at denne opptredenen hans skulle bli så stor som den kunne bli. Så da sa jeg det til han, og han bare, ja, ja, selvfølgelig. Og så rakte han seg opp i ryggen, strekte ut hendene,
og begynte å synge med en åpnere knopp faktisk. Åpnere kropp. Og stemmen hans ble enda kraftigere, enda mer ektefølt, og det fylte hele salen med de 400 publikummerne. Det var mektig, og tårene presset på, og jeg bare tenker, så sporty av han å ta noe slikt på sparket. Og senere den dagen så fikk jeg en melding fra fyren på Instagram, der han takket meg for muligheten jeg hadde gitt til han. At han lenge hadde lengtet etter å bruke sangstemmen sin for flere, og at dette her ble en sånn skikkelig kickstart på å tørre å synge for folk. Og da måtte jeg bare svare at det var ikke jeg som ga deg den muligheten. Det var du som selv ga deg den muligheten. For det var du som grep muligheten. I løpet av bare en veke, så får oss slengt mange kule, fantastiske muligheter til oss. Og de fleste mulighetene tar oss ikke action på. Men hva skjer om oss begynner å stole på intuisjonen og tegne oss for? Hva skjer om oss begynner å ta sjanser og tørre å hoppe med begge beina når mulighetene byr seg, før tvilen rekker å overtale oss til å la være? For hva kan egentlig gå galt? For eksempel han karen i Trondheim. Hvis han hadde sunget surt et par plasser eller glemt teksten, så jo det ingen i salen som hadde syntes mindre om han. For han var jo fremdeles den som var den eneste som turte å komme opp og synge foran 400 kollegaer. Og alle visste jo at han hadde heller ikke øvd på forhånd eller forberedt seg, så jeg sikker på at det der ville juble ekstra masse og synge med han om han hadde glemt teksten. For oss jo sånn, oss mennesker, oss vil hverandre godt, oss heier på hverandre, og hvis noen tør å vise seg sårbare og modige, så ønsker oss å støtte og heie på deg. Så hvordan kan du gå fram for å bli enda flinkere til å utnyte disse her 5 magiske sekunder? Jeg har lagd en visualisering som på coachingspråket heter strategi, og oss har faktisk strategier på alt oss gjør i hverdagen, stort og smått. Alt fra hvordan du lager mat, for eksempel så du en sånn som følger oppskrift, eller så du sånn som meg som eksperimenterer og leker som bare det, eller så du også en strategi for hvordan du tar imot et kompliment, for eksempel. Hvis du får et kompliment, så tenker du kanskje, å nei, det her ikke sant, og så sier du bare sånn, nei, nok om meg, eller sånn. Eller så du god på å ta imot kompliment og tenke, wow, tenk at hun tenker det om meg. Og så gir det signal til hodet ditt og kroppen om å sende ut en god følelse i din kropp. Og så sender det igjen signal til hjernen om å si, tusen takk. Det betyr ekstremt masse for meg å høre, og det koselig at du ser det i meg. Disse her strategiene skjer så fort at du ikke rekker å tenke over deg i hverdagen. Men det gøy å være litt nysgjerrig på hva som skjer i oss. Så til visualiseringsoppgaven. Jeg skal gjøre dette her veldig enkelt og greit, slik at neste gang du får en spontan idé, så vil du på 5 sekunder ha gått fra idé til handling, gjennom strategien, både ubevisst og bevisst, som gjør at du åpner deg opp for enda mer handling og magi. Så det jeg vil at du skal gjøre med meg nå, det å lukke at øynene dine, hvis det passer seg slik, ikke hvis du ikke kjører, eller ikke hvis du kjører bil, da ønsker jeg at du heller godt åpner øynene dine. Men hvis du har muligheten, lukk øynene og pust inn med meg, og pust ut. Og nå se for deg at du ser en klokke for ditt indre øye. En klokke som har den fargen som du vil den skal ha, en farge som inspirerer deg. Og i stedet for at denne her klokka har 60 minutter, så har den 5 sekunder fordelt på hele sirkelen. Det jeg vil at du nå skal gjøre, det å se for deg på toppen, på sekund nummer 1, en lyspære. Her registrerer du at du har fått en mulighet eller en idé. På sekund nummer 2 så ser du et hjerte. Du trygg i deg selv, uansett hva andre sin reaksjon Sekund nummer 3, du ser en bok og et flirefjes. I verste fall så får du en god historie og en god latter.
sekund nummer 4, der ser du en superheltkappe. Du en person som tør å ta de mulighetene livet gir deg. Og på sekund nummer 5, action sign. Nå sier du ja til denne her muligheten og gjør idé til handling. Så hver gang du får en spennende mulighet eller en idé, så ubevisst og bevisst for deg klokka for ditt indre øye. Slik at du på den måten kan utvide tida og få tid til å tenke om før du tar action. For på hva slags sekund vil du gripe den gode muligheten? Det på 1, 2, 3 eller 4 eller 5? Det kun opp til deg. Og visualiseringa, den nå ferdig. Så gjerne begynn å bare bevege litt på fingre og tær. Så når du klar for det, så kan du åpne opp øynene dine. Nå i starten så kan det være at du registrerer mulighetene, men ender opp med å ikke ta action. Og det jeg vil at du skal gjøre da, det å være snill med deg selv. Bare det at du har registrert at, oi, her en mulighet, det betyr at du rett og slett mer våken, og det en seier i seg selv. Men nå for å inspirere deg litt mer, til å våkne litt mer, og ta litt mer action, så skal jeg fortelle om en historie som jeg opplevde på tog en gang, da jeg fikk 3 muligheter av samme karakter, og for meg så var det helt klart et tegn fra universet. Historien gjeng ut på at jeg satt på toget, og så ser jeg faktisk en kjendis, og jeg har ikke tenkt å si hva kjendis det var, for det var et litt trist øyeblikk. For hun satt og gråt på toget. Og jeg tenkte med det samme, altså jeg fikk den ideen om at shit, jeg skulle ha spørt henne hvordan det gjeng må, eller spør, går det bra? Men faktisk, siden hun var kjendis og litt sånn, så var jeg litt sånn, jeg vil ikke bry henne, eller kan jeg til å spørre om det, eller tenk hvis hun har det så vanskelig, eller... Så jeg satt og følte med henne alt for lenge, jeg lover dere folkens. Det ikke bra, altså. Jeg tror jeg satt en halvtime på det toget, og bare liksom så litt bort, og på en måte prøvde å sende litt kjærlighet, og tenkte masse på henne, men jeg turte ikke å spørre, hvordan går det med det? Kan jeg spørre det om jeg kan gjøre noe for det? Og det som skjedde da, det var at etter den halvtimen, så gikk jeg av toget, og på vei ut på toget, så møtte jeg Anna dame, som gråt, kom gråtende inn. Heller ikke da stoppet jeg opp og spurte hvordan det gikk med henne. Og den tredje greia var at når jeg kom av toget, så kom det Anna dame gråtende mot meg. Og da skjønte jeg, hallo, det bare universet som driver og banker på døra. Maria, du må tørre å spørre, hvordan gjeng det med deg? Og det gjorde jeg i det sekundet, akkurat klarte og bare sånn, ok, Maria spør. Og så spurte jeg, unnskyld, kan jeg spørre deg om det går bra med deg? Og så sa hun, takk som spør, det går bra, jeg må rekke toget. Og jeg kjenner prikka i ansiktet mitt bare jeg snakker om det, fordi det handler om å bry seg, folkens. Det handler om å åpne opp, det handler om å ta vare på hverandre, det handler om å være på den jorda her i lag, og sørge for at vi tar vare på hverandre. Og for meg da, så ble det bare sånn, tegn på tegn på tegn, tør å spørre, tør å... rett og slett agere på den intuisjonen og hva den forteller deg. På slutten av livet så vil han aldri sitte igjen og angre på alle de gode mulighetene man tok. Det var heller motsatt. For folk flest, men jeg har en følelse at du ikke som folk flest. Kjenner deg rett så har du så masse genialt og varmt og godt å komme med. Så jeg føler faktisk intuitivt her og nå at vi må lage en avtale. At du og jeg må love hverandre at fra og med i dag så skal vi være gode på å ta action på de mulighetene oss får slengt i fanget. Og skal være våkne, spontane og handle etter deg. Det vil virkelig berike livet vårt. And since I'm your hype woman, så vil jeg gjerne holde deg ansvarlig. Så gå ut i dag med mål om å gripe muligheter, både store og små. For det handler faktisk ikke om hvor stor muligheten er. Fordi for hver gang du tar action på en idé, en intuisjon, anything, så handler det om at strategien blir en del av deg. Så bare tenk, lyspære, hjerte, bok med flere fjes, superhelt og action. Og når du har gjort det, og satt ideen din ut i liv, så klapp deg selv på skuldra. Og herlighet, jeg må også innrømme at jeg elsker at dere skriver til meg, og til og med sender video om hva dere har tatt action på etter å ha hørt en episode av Magic Morning Club. Så ta kontakt med meg på mail, Facebook, Insta, eller send et brev i posten, det er jo alltid koselig.
og gjerne si fra om jeg kan dele de historier med andre som også trenger et ekstra push for å komme I gang. Vit at jeg heier på deg, og bare på noen få minutter nå, så har du ubevisst blitt litt tøffere, litt mer robust, og litt mer klar for å gripe den neste muligheten som kommer til deg. And that's the magic of coaching! Og hvis du redd for å bli avvist, så kan du høre episoden om hvordan man lærer å takle avvisning. For frykt skal ikke stoppe oss fra å leve ut vårt deiligste potensial. Jeg legger vel link til deg I episodebeskrivelsen. Til slutt, kjære fine morgenmagiker, la oss fylle dagene våre med masse kjærlighet, med handling, med ord som betyr noe, med livets magi, og I de 5 sekunder så ligger nøkkelen til en fremtid full av spenning og muligheter. Og husk at det starter med deg, her og nå, I dette her magiske øyeblikket. 1, 2, 3, 4, 5. Let's go!